wonderful to be here in our church. Det så herlig å være her I vår menighet. We don't have today our pastor here. Vi har ikke pastoren vår her I dag. And but we are very happy that he's serving. He's not sleeping somewhere. He's preaching the gospel. Men vi veldig glad for han ikke sover en plass, men at han en plass og preker. You know, he's our mentor also. Han vår mentor også. And I learn many things from Pastor Inge. Og jeg lærer mye fra Pastor Inge. And it's always good to learn from each other. Det alltid bra å lære av hverandre. You learn all your life. Du lærer jo hele livet. So I used to write sometimes messages on the papers. Så jeg skriver meldinger på papir. My preachings on sometimes papers. Ja, på prediken på papir. But then I lost many times. Oh, where is my paper? Where is my preaching gone? Men så noen ganger så mister jeg det. Oh, hvor har jeg gjort av det? But I have learned from Inge that it's good to have on data. So it's I can have all. Men så har jeg lært av Inge at det godt å ha det på data. So I got a wonderful gift from my wife that she gave me on my 40th birthday. Så jeg fikk en vidunderlig gave som kona mi ga meg på 40-årsdagen. So I can have all my preaching on my laptop. Så jeg kan ha all mine prekener på laptopen. There was a preacher that was preaching in his church. Det var en predikant som prekte I sin menighet. And he has a long hair. Og han hadde langt hår. And whenever he preached, he does like this. Og hver gang han prekte, så gjorde han sånn. Every time he preached, he does like this. Og hver gang prekte, så gjorde han sånn. And people laugh like you are laughing. Og folk de lo, sånn som dere ler. And then it was a co-pastor. Og så var det medpastor. Like now, Eivind is a co-pastor to Inge. Sånn som Eivind nå co-pastor til Inge, medpastor. So when a co-pastor also come, he was trying to copy, and he does also this. Så når medpastoren skulle preke, så skulle han kopiere, så gjorde han også det sånn. And everyone laughed also like this. Og alle lo også sånn. Then it was a youth pastor also come to preach third Sunday. Og så var det en ungdomspastor som også kom og prekte den tredje søndagen. And he did also like this. Og han gjorde også sånn når han prekte. Everyone laughed and laughed and laughed and laughed. Og alle lo som bare det. Because he didn't have any hair on the head. For han hadde ikke noe hår på hodet. He was bald man. Han var jo en skalla mann. But he was just copying the pastor and the co-pastor. Men han bare kopierte pastoren og medpastoren. Yeah, but we don't copy each other. We learn each other's things each other. Yeah, we learn things. Vi kopierer ikke hverandre. Vi lærer av hverandre. Because God is original. Fordi at Gud en original. And Satan is a copier. Og Satan han en som kopierer. He wants to copy things. Han ønsker å kopiere ting. But God is original God. Men Gud, han en original Gud. And he give you the word, he give you originality in your life, who you are. Be who you are in your life. Han sier det at du en original, og du skal være den du Don't try to copy anyone. Ikke kopiere noen. Because Chinese things, you know, they said China is copier. They copy everything. Du vet, Kina, de kopierer alt mulig. They have fun in China, even their president or the king, he's Chinese, he's a copy. Og de sier det at til og med presidenten I Kina har en kopi. No, it's I don't know someone. It's a bad joke. Det var en dårlig vits, sier han. Anyhow, let's go into the word of God. La oss gå inn I Guds ord. Is it okay to laugh in the church? Er det okay å le I menigheten? Please forgive me if someone say, oh, why you are laughing, but I think it's okay to laugh in the church. Tilgi meg hvis det noen som sier, oh, vi skulle ikke le, men jeg tror det lov. Hallelujah. Hallelujah. The joy of the Lord is our strength. Gleden I Herren vår styrke. Amen. Amen. It's because of Jesus. It's because of salvation. We have joy in our life. Det på grunn av Jesus at vi glede I livet. The biggest gift, the biggest thing is the salvation. Den største tingen det jo frelsen. If you have a house of 10 million, if you have bank balance of 15, 20 million, if you have a Tesla, if you have a biggest job, if you have this and that, it's all good. Hvis du har mange millioner, hvis du har en Tesla, hvis du har et flott hus, hvis du har alt, så jo det bra. It's nothing bad with all this things. Det ikke noe dårlig med alt dette. But the best gift is the salvation that Jesus has given us. Men det beste også frelsen som Jesus har gitt oss. If we are saved, then it's all good with all these things. Om vi frelst, så det jo bra med alle de der tingene. Amen. Amen. I want to share a word that is very important that I fell in my heart. Jeg vil dele et ord som jeg kjente var veldig viktig I hjertet. It's a three words. Det tre ord. And this three words, it's here I am. Og de tre ordene her jeg. That's what
There are many times in the Bible we see people who said, "Here I am." Noen ganger I Bibelen så ser den noen som sier, "Her jeg." It affects them, but it affects many others when they said yes to Jesus. Det har en innvirkning på dem, men det har en innvirkning når du sier ja på, til Jesus. If you want to write it down, you can write it down. If you want to record, record it down. The theme today is "Here I am." Du kan skrive det ned hvis du vil, men tema I dag "Her jeg." And simply what it means, "Here I am." Og det det betyr, her jeg. I am available. At jeg tilgjengelig. I am available. Jeg tilgjengelig. The first, I'll talk about seven people that who have said, "Here I am" in the Bible. Jeg skal snakke om syv personer som har sagt, "Her jeg." Seven things that we can learn in our life when we are saying yes to God. Og syv ting som vi kan lære når vi sier ja til Gud. So I will take you today from Genesis to Revelation. Og I dag vil jeg ta deg fra første Mosebok til Åpenbaringen. I'm telling you the truth. I will take you from Genesis to Revelation. Og jeg sier jo det sannheten. Jeg vil ta deg fra første Mosebok til Åpenbaringen. But we will go very quickly. Men vi vil gjøre det fort. The first thing that I have learned, and it's in the Bible, Abraham. Det første jeg har lært, det om Abraham. Let's go into the Word of God, Genesis chapter 22, verse 1 and 2. La oss gå inn til første Mosebok 22, 1-2. It says in the Word of God, det sier I Guds ord, sometime later God tested Abraham. En tid etter dette skjedde det at Gud satte Abraham på prøve. He said to him, han sa til ham, Abraham. Abraham. Here I am, he replied. Og han svarte, ja, her jeg. Then God said, da sa han, take your son, your only son, Isaac. Ta nå din sønn, din eneste, ham som du har så kjær, Isak. Whom you love, and go to the reign of a region of Moria. Og dra til Moria-landet. Sacrifice him there as a burnt offering on one of the mountain I will tell you about. Og offre ham der som brandoffer på et av fjellene som jeg skal si deg. You know the story of Abraham we are talking about here many times about Moria, that how God have told him, instruct him to do. Dere kjenner denne historien der hvor Abraham tar med seg Isak og han blir fortalt hva han skal gjøre. And he wants to, he makes a sacrifice. Abraham wants to make a sacrifice. Og Abraham ønsker å gjøre et offer og offre der. He didn't offer his He offered his son. He didn't do a sacrifice. Han gjorde et offer. Han ville offre sin sønn. But he was willing to do it. Han gjorde ikke det, men han var villig til å gjøre det. He was willing to do it. Han var villig til å gjøre det. He said, "Here I am. I'm available even for my son." Han sa, "Her jeg tilgjengelig til og med for sønnen min." What God promised with him and gave him after so many years. Det som Gud ga han etter så mange år. This was the best thing that Abraham could have in his life. Og dette var jo det beste Abraham hadde I livet sitt. Because after prayers, after promises. Is a God. Abraham gave him a son. Så efter att han tog alla löftena så gav Gud han en son. God gave a son to Abraham. Och Gud gav en son till Abraham. And then now it's a test. Och nu var det en test. That give it back to me. Ge det tillbaka till mig. He was willing to give back to God. Han var villig till att ge tillbaka till Gud. He said, "Here I am, God." Han sa, "Här jag Gud." But God didn't want to take his son. Men Gud ville ikke ta sønnen hans. It was a test. Det var en test. It was a test in life. Det var en test I livet. Many times in our life also. Mange ganger I livet vårt også. What we are willing to have the best in our life. Det beste som vi ønsker å ha I livet vårt. God wants to test us. Vil Gud teste oss på? Then are we willing to give up? Men vi villige til å gi det opp? And say, "Here I am." Og si, "Her jeg." This is the first thing that we have learned, the guy from Abraham, that he said, "Here I am." Det det første vi lærer fra Abraham, at han sa, "Her jeg." He make a sacrifice. Og han gjør et offer. Sacrifice is very, very important in our life. Og det å offre, det et veldig, veldig viktig I livet vårt. Sacrifice brings the glory. For det bringer Guds herlighet. Because Jesus has gave the sacrifice for us. For det at Jesus, han har jo gitt seg som offer for til oss. For our salvation, we are saved by the grace. Og vi jo frelst ved den nåden. But then there is another thing also. After the salvation, we have to do something. Men etter frelsen så må vi også gjøre noe. What we are sacrificing. Hva det vi offrer? What we are living for God. Hva det vi forlater for Gud? Sometimes I talk with people and they say, "Oh, I'm smoking, I'm doing this, I'm a Christian."
But oh, it's very hard to leave this thing for me. Og noen ganger så prater man, de røyker og de gjør sånne ting, og de synes det så vanskelig å forlate det for Gud. Yeah, it could be difficult. Ja, det kan være vanskelig. But it's not impossible. Men det ikke umulig. If Jesus left his throne and come on the earth, hvis Jesus forlot sin trone og kom ned til jorda, we can also leave things for him. Så kan vi også forlate ting for ham. Sacrifice brings the glory. For det at offer, det bringer Guds herlighet. Sacrifice brings the blessing. Og det kommer med velsignelser. If you want to do something for Jesus, hvis du vil gjøre noe for Jesus, the test is there. Så testen der, the sacrifice der. Is there. Det offeret der. I remember my one of the story. We were living in Sweden that time. Vi var en historie fra Sverige. And me and my wife, we were sitting in our home in the evening. Me and my wife, we sit together when the children are sleeping. We have our Pakistani chai and then tea and coffee. We sit together. Og vi satt der hjemme vårt og hadde te og koste oss. Vi satt der sammen. And usually when it's evening time, I don't want to take calls from Pakistan. People says that they want to pray request and usually I have my family time or my wife time. Og jeg hadde lyst til å ha familietid og tid med kona mi og ikke ta imot telefoner fra Pakistan, for eksempel. It was 9 o'clock approximately in the evening. Og klokka var 9 på kvelden. And in Pakistan it was 12 o'clock night time. Og det var 12 på natta i Pakistan. So on my phone I saw that someone called me. Så på telefonen min så det var noen som ringte meg. And first I ignored, I said, I'll not take this call. It's my wife time and family time. And I'll not take this call. Og nå det familietiden min, så jeg tar ikke den telefonen der, tenkte jeg først. And that phone was ringing again and again. Men det ringte igjen og igjen. And I said to Gita, should I receive the call? Så sa jeg til Gita, skal jeg ta den telefonen? Yeah, let's take this call. Ja, ta den telefonen. So we received the call. Og så tok jeg telefonen. And it was a lady from Pakistan that she was crying on a phone. Og så var det en dame fra Pakistan som grein på telefonen. And she said that I have tried 2 or 3 other pastors to call them. No one took my call. Og så sa hun at hun hadde prøvd å ringe 2-3 andre pastorer, men ingen tok telefonen. And she said this number of the channel was saved, so I said that maybe I should call this number. Men dette nummeret her, det jeg hadde, så tenkte jeg kanskje jeg skulle ringe det. So I said, what is your problem? Så sa jeg, okay, hva problemet ditt? And she said, I'm rid of my life. Hun sa, og jeg trøtt av livet mitt. She said, I have everything what I tried to pray and fast, but I'm tired of my life. Jeg trøtt av livet mitt. Jeg prøvde å be og faste, men jeg virkelig trøtt av livet. And she said, if you have not taken my call, I have already decided to do a suicide. Og sa at hvis ikke du hadde tatt min ringtelefon, så hadde jeg tatt livet mitt. And it was 12 o'clock, and she said, I was fully prepared to eat the pills, and I will die because I was alone in my room, and I want to give up my life. Og klokka var 12, og jeg var klar til å ta piller og ta livet mitt. And she was so much, she was telling all the problems with her family and on job, and everything was problem, and she said, why I'm living for life? Og alt var problemer i husets liv, på jobben og overalt, og sa, hvorfor lever jeg egentlig? Me and my wife, we talked with her 1 hour. Og med jeg og kona mi, vi pratet med henne i en time. We gave her hope from the word of God. Og vi ga henne håp fra Guds ord. That enemy came to kill your life. Det at fienden kom for å drepe livet ditt. But Jesus came to give you life and eternal life. Men Jesus, han kom for å gi deg liv. So I said that 1 hour we talked and she cried and we cried also. Og vi talte i en time, og vi gråt og hun gråt. And we prayed with her a salvation prayer. Og så ba vi frelsesbønn med henne. And said that you are precious, you are valuable in God's eyes. Og sa at du så verdifull i Guds øyne. And you know, she said, I'll not do anything now. Og så, jeg skal ikke gjøre noe nå. I said, you will sleep now and then wake up in the morning and it will be a new morning for you. Og nå vil du sove, og du vil våkne opp i morgen, og du vil være en ny morgen for deg. And then, you know, she sove, and then she wake up in the morning. Og så sove hun og våkne opp i morgen. She called again me in the morning. Og så ringte hun meg om morgenen. And she said, I'm a different person now. Og sa, jeg en annen person. I have a peace of Jesus in my heart. Jeg har fred med Jesus hjerte. You know, this lady now, denne kvinnen nå,
She's a preacher of the word of God. Hun en predikant. She's winning so many souls for Jesus. Og hun vinner så mange mennesker for Jesus. I have talked with her. She's sending requests and then she's praying for other people also. Og så sender hun forespørsler til meg og ber for andre mennesker. Your availability, God wants your availability. Og Gud, han vil ha din tilgjengelighet. Your sacrifice of your time. Og offer på tida di. It was a little thing for us. It was not a big thing. Det var jo en liten ting for oss. But when you're obedient to God to listen His voice. Men når du lydig til Gud og hører hans stemme. This one soul was saved that night. Så en sjel ble frelst den kvelden. If I have been not obedient, I could say, oh, I will not hear now because it's not my job time. Hvis ikke jeg hadde vært lydig, så kunne jeg sagt, oh, det ikke min arbeidstid nå, jeg kan heller la være å ta telefonen. Christian life serving is not a job. Men det å være kristen, det jo ikke noe jobb. It's not from 8 to 5 job. Det ikke noe 8 til 5 jobb. It is a calling 24/7. Det et kall 24/7. That you are ready for the kingdom of God. At du rede for Guds rike. When someone need you, you are there for them. Når noen trenger deg, så du der for dem. It's a calling. Det et kall. The call is more important than your job. Kallet mye viktigere enn jobben din. Whatever job you are doing in your life. Uansett hvilken jobb du gjør I livet. That is just a circle that you are blessed with the money that you are getting from this job. Så det en velsignelse med disse pengene som du får fra jobben din. But your call is more important. Men kallet ditt viktigere. Your availability for God is more important. Og din tilgjengelighet fra Gud viktigere. We were available in that time and now from her there are many, many people. People getting saved. Om vi var tilgjengelig den tiden fra henne, så det veldig mange andre som blitt frelst. As Abraham gave his willingness and wanted to give his son. Så akkurat som Abraham var villig til å gi sin sønn. The second person in the Bible we see Jacob. Den andre personen I Bibelen Jakob. He was fearful. He had a fear in his heart for his brother. Han hadde en frykt I hjertet for sin bror. You know, he was the meaning of Jacob is a schemer. He was doing, you know, tricking and all these things. Og Jakob han var en luring. That's what his name mean. Det å cheate. Yes. Lure. Ja, ja. Lure. Ja. Ja, that's right word, lure. Ja. That was what Jacob did with his brother. Det var det Jakob gjorde med sin bror. But he was wrestling with God. Men han kjempet jo med Gud. He was wrestling with the angel of God. Han kjempet med Guds engel. And he said, I want my blessing. Og han sa, jeg vil ha min velsignelse. And God said, what is your name? Who you are? Ja, hva ditt navn? Hvem du? And Jacob was very clear who he was. He know he what who he is. Og Jakob han var klar på hvem han var. And then in Genesis 46. Og I første Mosebok 46. When God spoke with him in the vision. Når Gud talte I en vision til han. And God said, Jacob, Jacob. Og Gud sa, Jakob, Jakob. And Jacob said, here I am. Så sa han, ja, her jeg. And God told him that I will send you, go in Egypt. Og han sa, gå til Egypt. And Jacob, he was thinking, no, I will be died there. He will have a fear in his heart. Og Jakob, han var redd. Han tenkte, nei, der kommer jeg til å dø. But God said, I will send you and you will be a great nation. Men Gud sa, nei, jeg vil sende deg, og du vil bli til en stor nasjon. On Jacob's name, God changed his name to Israel. Og da fra Jakob så forandrer Gud navnet hans til Israel. He was very honest with God who he was. Han var ærlig med Gud om hvem han var. We need to be honest with God because God knows us. For Gud han kjenner oss, men vi var ærlig med Gud. But we need to be honest with ourselves also who we were. Og vi må være ærlig med oss selv, hvem vi. But what God can use in our life. Men Gud han kan bruke Jacob oss. Jacob has a fear in his life. Jakob han hadde en frykt I livet. But God can change that fear into faith. Men Gud kan forandre den frykten til tro. Give that fear to God. Gi den frykten til Gud. And take his faith inside of you. Og få hans tro på innsida. In many time in our life we have fear in many, many things. Mange ganger I livet så har vi jo frykt. It's a natural thing. Det jo naturlig. Yeah, we all have fear in our life in many different things. Vi har alle frykt på mange områder. Some people are very, very fearful in many, many different things. Mange har masse frykt. Some have a little fear. Noen har litt frykt. The best is to have a fear of God. Det beste jo å ta Guds frykt. When God's fear is inside of us. Når Guds frykten inni then oss. The fear of the world, the fear of the future, the fear of the money will leave. Da vil frykt for alt annet gå bort. I want to tell you my story also fear. Jeg vil fortelle min historie også om frykt. It was not a big fear that I was thinking, but
I was, you know, I had some fear. Jeg hadde en frykt. It was when me and Pastor Inge, we applied to go to Pakistan, and he didn't have a visa. Det var når jeg og Pastor Inge vi skulle til Pakistan, men han hadde ingen visa. And I had a visa. I don't need a visa actually for Pakistan. I can go anytime. Så jeg trenger ikke noe visa for Pakistan. Jeg kan reise når jeg vil. So you know, we were praying and we have invested and the teams have worked and I really wanted Pastor Inge to go to Pakistan. Så vi hadde bedt og trodd og stått sammen, og jeg virkelig ville Inge skulle gå. And my wife, you know, she had put it a paper. Pastor Inge will get a visa in Jesus' name, he will go to Pakistan. Så kona mi hadde skrevet at Pastor Inge skal gå til Pakistan I Jesu navn. And you know, we applied for the visa. Og han vil få denne visaen. We applied for the visa. Og ja, det søkte om visum. And you know, no answer from the embassy. Men vi fikk ikke noe svar fra ambassaden. And not first day, not second day. On Sunday we have to leave. Og ikke første, ikke andre dag, og søndag så måtte vi reise. And Inge said, Jabran, you should go and preach the gospel and do all the meetings and you do it what I have to plan to do. Og Inge sa det at du bare reiser og tar deg av alle møtene. And I said, yeah, I can do it, but I really wanted you to go with me. Ja, jeg sa ja, jeg kan gjøre det, men jeg virkelig ville at du skulle være med. And we had big arrangements in Pakistan, in stadium campaign and everything. Og vi hadde store kampanjer I Pakistan. So every day I was praying and you know, I could have a faith and I said, yes, he will get a visa. Ja, og jeg prekte hver dag, jeg hadde tro at han vil få visum. But then same time, I asked my wife, I said, if he don't comes, men så spør jeg kona mi, hva om han ikke kommer? What should we do? Hva skal vi da gjøre? And I said, oh, maybe we could have a big screen and he will preach from a screen. Og kanskje vi kan ha en svær skjerm, og så kan han preke fra skjermen. And then God told me, in faith, there is no backup. Og så sier Gud at i tro så det ikke noe tilbakeslag. That was word came to me, in faith, there is no backup. Why you are backing up? Why you are trying to make something from yourself? Ja, så i tro så det ikke en B-plan. Yeah, and I said, God, because I don't see visa. He's not going. I'm going and I want him to go. Ja, men Gud, jeg ser jo ikke noe visa. Jeg vil han skal gå, men han kan jo ikke uten visum. I was a little angry that why embassy is not getting the visa. Ja, så jeg var litt grann sinna for det at han my ikke fikk wife det. My wife was praying, my children were praying and all the church has prayed and many people have been praying. Why there is no answer? Ja, men det mange som vet, kona mi og barna mine og teamet har bedt. Hvorfor det ikke noe svar? No answer on Sunday, no answer on Monday, no answer on Tuesday. Og ikke noe svar søndag, mandag, tirsdag. And then on Wednesday, Pastor Inge, he sent me a message. Oh, I got a visa from embassy. Men på onsdag så sender Inge en melding. Oh, jeg fikk et visum. And there are many other documents that embassy wanted to have that we don't have yet. Og det var veldig mange andre dokumenter de ville ha som vi ikke hadde. I said, how did you get a visa? Og hvordan fikk du det visumet? But it was a miracle. Det var et mirakel. God can do things what not man can do. For Gud kan gjøre det som ikke noen mennesker and kan gjøre. And I called my wife and I said, yes, Pastor Inge got a visa. Og jeg ringte til kona og sa, ja, Pastor Inge fikk visum. And she said, wow, I told you. Og hun sa, wow, det sa jeg til deg. I told you he will go to Pakistan. Jeg sa jo det, han vil gå til Pakistan. And I learned the lesson from this. Og jeg lærte en lekse. That you know that you don't have to doubt, don't make a backup plan. Og du må ikke ha en backup plan. I was responsible for so many things, so that's why I was thinking, what is a backup plan for this? Ja, for jeg var ansvarlig for så mye, så jeg tenkte, å, jeg må ha en B-plan, en backup plan. But you know, God teaches us many, many lessons in our life. Men Gud, han lærer oss mange lekser I livet. The prayers matter. Men bønn, det det som gjelder. Don't be fearful. Ikke frykt. And God will make a way where there is no way. Så vil Gud lage en vei der det ikke noen vei. And then Inge, he took a flight and then he was there on Friday morning because Friday evening we have a campaign. Og så tok Inge et fly og var der på fredag. For fredag kveld så hadde vi en kampanje. And my whole team, they were also very excited and shocked and you know that how God can work. Og mitt team, de var jo helt sjokkert. Åh, tenk at Gud kan gjøre sånn. And Friday evening we saw a great victory. I mean, thousands came to Jesus. Og på fredagen så hadde vi seier, tusenvis kom til Jesus. And you know, on Saturday we had a visit in schools and on Sunday we were opening a Moria church in Islamabad. Og på lørdag så besøkte vi skole, og på søndag så åpnet vi en skole. It was, hva han sa?
En menighet, sorry. Ja. So it was a great experience. In 3 days, we have done so many things. Så på 3 dager så hadde vi gjort så mye. We have to take out the fear and bring more faith inside of us. Og vi måtte få ut frykten og få inn tro. And God told me, and I have learned this message, in faith, there is no backup plan. Og Gud sier at I tro så det ingen B-plan. Abraham didn't have any backup plan. Abraham, han hadde ingen backup plan. He knew that God can raise my son from the dead. He knew that. Han visste det at Gud kunne reise opp Isak fra døden. But he didn't have any backup plan. Men han hadde ingen backup plan. We in our life, we sometimes have many backup plans in our life. That's vi, true. Vi I livet vårt, vi har jo mange ganger backup planer. If this will not, we will find this way. Hvis ikke dette går, så vi finner en annen vei. But in faith, there is no backup plan. Men I tro så det ingen backup plan. God will make a way where there is no way. For Gud vil lage en vei der det ikke er noen vei. The third person is Moses that who said, here I am. Den tredje Moses som sa, her jeg. When God saw him and it says in Exodus chapter 3 verse 4. Og det står I 2. Mosebok 3:4. When the Lord saw that he have gone over to look, God called him from within the bush, Moses, Moses, and Moses replied, here I am. Da Herren så at han kom bort for å se, ropte Gud til han midt ut av tornebusken og sa, Moses, Moses, og han svarte, ja, her jeg. He see a miracle that he could never think that he will see a miracle. Han så et mirakel, og det trodde han ikke han ville se. Think about that if Moses has not been in that place and said yes to God. Tenk hvis ikke Moses hadde vært der og sagt ja til Gud. He was available. Han var tilgjengelig. 40 years of his life. 40 år av livet sitt. He was in the palace. Så var han I palasset. He could be the next king. Han kunne bli neste kongen. And 40 years he was humbling himself in the wilderness. Og I 40 år så var han ydmyk I ørkenen. God was preparing him for the next 40 years of mission. Og Gud forberedte han for 40 neste år I misjon. Sometimes in our life we think why the prayers are not heard. What is happening? What is happening? Like I was thinking, why the visa is not coming? Og noen ganger så tenker vi, åh, hvorfor ikke disse bønnene hørt? God is preparing you. Men Gud forbereder deg. God is always hearing their prayers. Gud hører alltid bønn. We have our own timing. Why it's not coming now? Vi har jo vår egen tid. Hvorfor kommer det ikke nå? God has a best perfect time. Men Gud har en perfekt tid. Perfect time. Perfekt tid. I don't know why Inge didn't got the visa before. Jeg vet ikke hvorfor ikke Inge fikk visumet før. But it was a perfect time he got a visa. Men han fikk det I en perfekt tid. God does things in our perfect, in his perfect time. Og Gud gjør ting I sin perfekte tid. God talked with Moses. Og Gud han pratet med Moses. And Moses has many other things. Oh, I cannot do this. My tongue is this and I cannot speak better. Og Moses sier det at ja, men jeg kan jo ikke tale. Maybe we have other many excuses in our life also. Og kanskje vi også har mange unnskyldninger I livet. Oh, I cannot speak English. Oh, jeg kan ikke snakke engelsk. Oh, I cannot speak this. I cannot do that. Jeg kan ikke snakke sånn. Jeg kan ikke gjøre det. But God wants your availability. Men Gud vil ha din tilgjengelighet. If we are available. Hvis vi tilgjengelige. If we are saying yes to God. Hvis vi sier ja til Gud. Many questions Moses asked to God. Mange Many questions Moses asked to God. Ja, Gud, nei, Moses spurte mange spørsmål. But you know, God said that, but at last Moses said, here I am God. Men til slutt så sa Moses, her jeg. And God used Moses for Israelites. Og Gud, han brukte Moses til israelittene. He could never think that he could see this much miracle in his life, what he has seen, then he said yes to God. Han trodde aldri at han ville komme til å se alle disse miraklene. Like I said before, that when you are available, when you said yes to God, it's not only for you, it's for your generations, and it's for many other people. Så når du sier ja til Gud, så det ikke bare for deg selv, men det for generasjoner, for mange mennesker. The fourth person in the Bible we see, it's Samuel. Den fjerde Samuel. A message, he heard a message that he think that he could never hear. Han hører en beskjed som han trodde ikke han kom til å høre. It says in 1 Samuel chapter 3 verse 4. I 1 Samuel 3, 4. Then the Lord called Samuel, Samuel. Then the Lord called Samuel, Samuel. Da ropte Herren på Samuel. Samuel answered, here I am. Og han sa, ja, her jeg. Here I am. Her jeg. And he went to Eli. Og han løp til Eli.
And then he said, "Oh, are you calling me?" Oh, roper du på meg? And Eli, he didn't. He said, "Nei, nei, go and sleep. I didn't hear you." Nei, didn't og Eli sa, "Nei, jeg ropte ikke på deg." And again, Samuel came to him. Og igjen så kom Samuel til Eli. And he said, "No, he couldn't see. Eli couldn't see, and he wanted to sleep." And he said, "No, go back. I didn't call you." Og Eli sa, "Nei, jeg har ikke ropt på deg. Han kunne ikke se noe, men han sa and det ikke mer." And the third time again, and Eli understand it's God, and he said, "If you hear now, you said your servant is here." Ja. Og den tredje gangen så skjønte Eli det og sa, gå tilbake, og hvis du hører noe, så si at her jeg din tjener. You know, sometimes Eli just understand that it was God's voice. For Eli, han forstod at det var Guds stemme. The pastors and leaders and believers around us will speak with us. And when God is speaking to us, they can confirm that. Ja, så pastor og ledere, de kan mange ganger bekrefte at det Gud som talt. Sometimes you don't understand. Oh, what should I do? There are many options. You don't recognize God's voice. You are confused. Noen ganger så vet du ikke helt hva det og du gjenkjenner ikke Guds stemme og kanskje forvirra. In my life, it has happened many times. I mitt liv så har det skjedd mange ganger. Oh, I said, oh, I don't know what to do here in this situation. Oh, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre I denne situasjonen. And then I asked my wife, and I said, what do you think? Og jeg spør kona mi, hva tror du? And then, you know, God confirms us. And then she said, yeah, this is the right decision. Let's do it this way. Og så bekrefter Gud, og så sier vi, ok, dette veien. When we both don't understand, we don't know what to do. Og når vi begge to ikke forstår, vi vet ikke hva vi skal gjøre. We have a father in heaven. Of course, but we have my father in US also lives there. Så har vi Gud I himmelen, men så har vi også vår far I USA. And I called him. I said, "Dad, what do you think about this thing? Should we do this in ministry, or you know what to do?" And then he guides us. Og så ringer jeg og så ser jeg, hva synes du at vi skal gjøre? Og så veileder han oss. And then I talked many times to Inge also. What do you think about this? And then he tells us, "So yeah, maybe this is the right thing to do." Og så snakker med Inge og han kan fortelle oss, okay, dette. We help each other. Så hjelper vi hverandre. And of course, there is Holy Spirit. He talked with us. Yes, Holy Spirit tell to us. Og så det jo en hellig ånd som hjelper oss. But sometimes we also don't recognize His voice. Men noen ganger så kjenner ikke vi igjen hans stemme heller. We don't know what to do. Vi vet ikke helt hva vi skal gjøre. But God is there and His people are there to tell us. Men Gud der og Guds folk der. So Samuel tell, "Here I am. Here I am." Så Samuel sier, "Her jeg." Fifth person in Bible that who said, "Here I am." Den femte som sier, "Her jeg." It's Isaiah. Det Jesaja. It says in Isaiah chapter 6 verse 8. Sier Jesaja 6:8. Then I heard the Lord's voice saying. Da hørte jeg Herrens røst. God said, "Whom can I send?" Hvem skal jeg sende? Who will go from us? Og hvem vil gå for oss? So I said, "Here I am, send me." Da sa jeg, "Se, her jeg, send meg." This is the very famous "send me" verse we see in the Bible. Dette det veldig viktige "send meg" that vi ser Isaiah I Bibelen. Isaiah said, "Send me, Lord, here I am." Jesaja sier, "Send meg, her jeg." Because God wants to send him to his people. Fordi at Gud vil sende han til sitt folk. You know, we are very the people who the place where we are living now. Der som vi bor nå. If God speaks to us, go to Pakistan, go to India, go to Burundi. We said, yeah, I'm going there in Burundi. I'm going in Pakistan. I'm going in Africa. Så hvis Gud sier det, gå til Pakistan, gå til Burundi, ja, og gå til Afrika. But if God said, go to Rema. Go to Rema 1000. Hvis Gud sier gå til Rema 1000. Go to Kiwi and stand outside and preach the gospel there. Gå til Kiwi og stå og preke evangeliet der. Oh, no. That's Nei. Maybe I have heard wrong. Kanskje jeg har hørt feil. We are open to go to India and Pakistan and Burundi. Vi åpne for å gå til India, Pakistan og Burundi. But if God is speaking to us to preach in Rema 1000. Men hvis Gud taler om at vi skal preke på Rema 1000. That's we feel. I'm not sure about this. Nei, det jeg ikke helt sikker på. But God wants us to use where He wants us to. Men Gud vil bruke oss der som Han vil. Here I am, even if it's Rema 1000, if it's in wherever it is. Så her jeg, uansett hvor det om det Rema 1000 eller uansett hvor det. You know, our mindset is, oh, what people will think. Og vi tenker da, hva vil folk tro? They will think that I'm crazy. De vil jo tro jeg sprø. You know, when I see the flags, friendship flags with all colors like this. Og når jeg ser flagg.
what it called? Pride, yeah, pride flags, okay, you know. Pride flag. And, and they have made cups, and if you go on the shopping bag place, you will see bags of that, many things with that colors. Ja, da kan du kan se glas, du kan se vesk, og du kan se masse med de farvene. On the police station, they have the flag. På politistasjon så har de dette flagget. They have the flag in Oslo. When you enter in Oslo, they have big flags there. Og når du kommer til Oslo, så har de der store pride-flagget der. Sometimes you see less flag of Norway and more flags of pride. Noen ganger så ser du færre norske flagg enn pride-flagg. What is happening with us? Og hva det som skjer med oss? We have to speak it out. Vi må jo tale the det ut. The flag of Norway has a cross. Norges flagg har jo et kors. The cross has to be up in Jesus' name. Og korset må være oppe I Jesu navn. And that flag has to be up every place. Og flagget må være oppe overalt. Don't understand me wrong. I love everyone who are having these flags. Ikke misforstå meg. Jeg elsker jo alle, uansett hvordan flagget det Jesus is holy. Jesus er hellig. His word is holy. Og hans ord hellig. The love that they are talking about. Og den kjærligheten som de snakker om. They said, oh, we love each other and everyone, and they says that we love this and that. Og de sier, oh, vi elsker hverandre, og vi elsker det og det. No one can give life for anyone else. Ingen kan gi livet sitt til en annen. The love of Jesus that he has showed. Men den kjærligheten som Jesus har vist. It is not just to just push her or there and then say we love you, we love you. Og det jo ikke bare å kysse her og der og si elsker deg, elsker deg. Love is that Jesus showed. Kjærlighet det Jesus that viste. That someone can give his life to for someone. At noen ga livet sitt for noen. So I'm thinking that we have to, the Christians have to be raised in Norway. Og vi må reise oss som kristne I Norge. And say, here I am. Og si, her jeg. I'm available, Father, for you. Jeg tilgjengelig for deg, far. Whatever other people will think. Uansett hva andre tror. It doesn't matter. Spiller ingen rolle. Whatever other will think. Uansett hva folk vil tro. I have missed many points in my life also. Og jeg har mistet ting I livet mitt også. When I have been thinking, oh, what he or she will say about me. Og jeg tenker, hva vil han eller hun tro med? And later on, I felt, oh, Lord, I'm sorry. I should be obedient to you here. Og senere så tenker jeg, åh, sorry, jeg beklager. Jeg skulle vært lydig her. If I could be obedient there, I should have preached the gospel. Og hvis jeg bare hadde vært lydig der, hadde talt evangeliet. And it's not my work to change someone. Og det er ikke min ønske å forandre noen. My work is to preach the gospel. Min jobb å tale evangeliet. God is not sending the angels. For Gud sender ikke englene. Because God has sent us here. For det at Gud har sendt oss. We are the voice for Norway. Vi Norges røst. We are the voice for Christians. Vi røsten. That people will hear that there are Christian people who are talking about their God. Og de vil høre, folk vil høre det kristne som taler om sin Gud. God talked with Isaiah and he said, here I am, send me Lord. Og Gud talte med Isaiah, han sa, her jeg, send meg Herre. We have to raise here in Norway. Vi må reise opp I Norge. To talk about Jesus. Til å snakke om Jesus. Not only in the church. Ikke bare I menighetene. But wherever God is talking you, whatever God tells you to do. Men uansett hvor Gud sender deg. Be obedient. Vær lydig. Be obedient. Vær lydig. I was sitting when I was going to Pakistan. I was sitting from Oslo to Doha. Så når jeg skulle til Pakistan, så reiste jeg fra Oslo til Doha. And it was a Pakistani guy with big beard sitting together with me. Og det var en pakistansk mann med stort skjegg som satt ved siden av meg. And when I sat there, he said, "Assalamu alaikum. Sit here." He was very happy I could sit with him. Two Pakistani guys. Og han sa, "Assalamu alaikum." Yeah. Og han ønsket at hun skulle sitte ved siden av meg. And I said, oh, this is going to be good today. Og dette her kommer til å bli bra I dag. Because if you sit with any Norwegian, not bad with Norwegian, they will not talk with you. Og hvis du sitter ved siden av noen nordmenn, så vil de ikke snakke med deg. And sometimes I want to rest also, I don't want to talk. Og noen ganger så vil jeg også hvile og ikke alltid but snakke. But my 6 hours on that flight. Men 6 timer på det flyet. This guy was very open to talk about Christianity and Islam. Så var denne mannen veldig åpen å snakke om kristne. And I was so bold that I said that Jesus is only the way. Og jeg var så modig at jeg sa at Jesus den eneste veien. And he was talking about Islam and he said, oh Islam, this is equality and woman has this equality. And I said, what equality you have in Islam? No, there is no equality. Og
vi har, det gikk når han snakket om islam, og sa at her det likhet for kvinner og menn, og ja, hva da? Du ikke noe likhet I islam. I said, if one man can have four wives, så hvis en mann kan ha fire kvinner, why not one wife can have four husbands also? Så bør jo en kvinne ha fire menn også. He said, no. Nei. That doesn't work. Nei, sånn funker det ikke. I said, then it's no equality. Så det jo ikke noen likhet. One man can have four wives, but not one woman can have four husbands. This is not equal. Så en mann kan ha fire koner, men en kvinne kan ikke ha fire menn. Det ikke likhet. Det urettferdig. Det urettferdig. So I was preaching the gospel to him. Så jeg talte evangeliet han. My 6 hours went like this. Så 6 timer gikk kjempefort. And I said, can I pray for you also? Og han sa, kan jeg be for deg? And he said, because he was fasting, you know, in these days, Ramadan, he was fasting. Så han fastet fordi det var Ramadan. And I said, you know in Pakistan what is happening. Og du vet hva som skjer I Pakistan. And I said, it's all cruelty and it's all problems and it's all issues and you know, I'm going to preach in Pakistan. Og du vet hva som skjer, det masse vanskeligheter der, men jeg skal preke evangeliet I Pakistan. And I said, the love of Jesus can change anything. Så jeg sa at Jesu kjærlighet kan forandre alt. So I prayed for him. Så jeg ba for han. And you know, continue, I prayed for him also. Så jeg fortsatt å be for han. And you know, he was a very nice guy, open guy. Så han var veldig all right og åpen. And I thought, Jabran, that he's very, very kind here with you on the flight. Så jeg tenkte, han veldig snill med deg her på flyet. And I said, I don't know if when you will be in Islamabad, he will say that Jabran has talked against Muhammad. He is blasphemy law. So hvis han var I Islamabad, så ville han sagt at han har snakket imot Muhammad. I never say against anyone else. Jeg sier ikke imot noen andre. I don't have to. Jeg trenger ikke. I have so much about Jesus to tell. Jeg har jo så mye å fortelle om Jesus. When you talk with any Muslim, don't talk about Islam. Don't talk about, just talk about the gospel. Når du snakker med en muslim, så ikke snakk om noe annet. Snakk om Jesus, snakk om evangeliet. There is a power in the gospel. For det en kraft I evangeliet. The gospel has power to change the lives of people. Evangeliet har kraft til å forandre menneskers liv. You know, I didn't think about what will happen later. I just preached the gospel to him. Så jeg tenkte ikke på hva som skulle skje etterpå. Jeg bare talte evangeliet til han. We are not the evangelist or the pastor in only the church. Vi ikke. We are not only the pastor or evangelist in the church. Nei, vi ikke bare pastor og evangelister I menigheten. We are the preachers in every place. Vi jo predikanter overalt. Wherever God talks you to be available and say, here I am. Så uansett og Gud har kalt deg til, så vær tilgjengelig og si, her jeg. The sixth person is Mary, the mother of Jesus. Så den sjette personen Maria, Jesu mor. She didn't say that here I am, but that's the word what she said. Hun sa ikke, her jeg, men her ordene som hun sa. But she said, I am Lord's servant, whatever your will, let it be done. She said, I'm Lord's servant. Så hun sa at jeg Herrens tjener, så uansett hva du sier, la det skje. God uses Mary for bringing Jesus into the world. Så Gud han brukte Maria for å bringe Jesus inn I verden. Her attitude was, here I am, whatever you want, use me. Så hennes holdning var, uansett hva du sier, bruk meg. The seventh person is Ananias in Acts chapter 9. Så den syvende personen Ananias I Apostlenes gjerninger. And it's Acts 9, verse 10 to 11. Og det kapittel 9, 10 og 11. There is a follower of Jesus in Damascus named Ananias. The Lord spoke to Ananias in a vision. Ananias answered, here I am, Lord. The Lord said to him, get up and go to Straight Street, find the house of Judas and ask a man named Saul from the city of Tarsus. Men det var I Damaskus en disippel med navn Ananias. Til han sa Herren I et syn, Ananias, han svarte, her jeg, Herre. Og Herren sa til ham, stå opp og gå bort I den gaten som kalles den rette, og spør I Judas hus etter en ved navn Saulus fra Tarsus. He served a person that he never thought that he will serve. For han tjente en person som han trodde aldri han skulle tjene. He didn't knew that
who is Saul. He knew the Saul, but he didn't know who he will be. Han kjente Saul, men han visste ikke hvem han ville bli. We know who Saul was and who he is now. Vi vet hvem Saul var og hvem han nå. But Ananias didn't know. Men Ananias visste ikke det. But he said, I am here, Lord. If you want to use me, send me, use me. Men han sa, her jeg, Herre. Hvis du vil bruke meg, så send meg. God uses Ananias to go to Saul to talk with him. Så Gud brukte Ananias til å gå til Saul og tale med han. And the last person is Jesus himself. Og den siste Jesus selv. In Revelation chapter 3 verse 20. Så i Åpenbaringen 3:20. It's a one other version that it says in Bible, here I am, I stand at the door and knock. If you hear my voice and open the door, I will come in and eat with you, and you will eat with me. Se, jeg står for døren og banker. Om noen hører min røst og åpner døren, da vil jeg gå inn til han og holde nattverd med han, og han med meg. 7 people said, here I am, God, use us. Så 7 personer sa, her jeg, Gud, bruk oss. But here, God is here. Jesus is here and said, I am here, open your door. I'm knocking at your door. I want to sit with you. I want to eat with you. Så Gud og Jesus her og banker på din dør og sier, åpne hjertet ditt, for jeg her. He finds a great joy with us when we are sitting with him, when we are available for him. Og han har stor glede i dette at vi sitter med han og at vi tilgjengelig for han. God talked with Abraham and he said, here I am. Og Gud talte med Abraham og sa, her jeg. He wanted to sacrifice that he never thought that he could do it. Og han ville offre noe som han aldri trodde han kunne. God talked with Jacob and Jacob was fearful and he never thought that what it could happen, but God changed into faith. Og Jakob, han hadde frykt, og han trodde aldri at han skulle bli forandret på den måten han ble. God talked with Moses, and Moses, he could never see a miracles what he could see because he has said, here I am. Ja, og Gud talte med Moses, og han trodde aldri han skulle få se de mirakler, men han, som han så, for han sa, her jeg. God talked with Samuel, and the message that he got, he never thought that he could get, but he said, here I am. Og Gud talte til Samuel, og dette her beskjeden han får, den trodde han aldri han skulle høre, eller gjøre når han sa, her jeg. And God talked with Isaiah, God talked with Mary, and God talked with Ananias, and everyone said, here we are, God, here we are. Og Gud talte med Mary, med Ananias, med Jesus, og de sa, her er jeg. Today Jesus is talking to you. Og i dag så taler Jesus til deg. God is talking with us. Og han taler til oss. What is our availability? Hvor er vår tilgjengelighet? Are we saying here we are? Sier vi, her er jeg. Are we leaving our comfort zone and coming into a fear zone? Forlater vi vår komfortzone og kommer inn til en fryktzone? But you are coming out of that fear zone to be in the zone of faith. Men du forlater den fryktzonen med å komme inn i en zone med tro. Let's close our eyes. La oss lukke våre øyne. And think about our life. Og tenk på livet våre. That where we are in this position. Hvor vi I vår posisjon? These people who have said, here I am. Disse menneskene som har sagt, her jeg. This is an example for our life. De eksempler for våre liv. When we are saying, here I am, God. Når de sier, her jeg, Gud. Jesus is saying that I am knocking on your door. Jesus sier, jeg banker på døra di. I'm knocking on your door. Jeg banker på døra di. If you hear my voice. Hvis du hører min røst. And open the door of your heart. Og åpner din hjertes dør. I will come and eat with you. Så vil jeg komme og holde måltid med deg. I will sit with you. Jeg vil sitte med deg. You will have a best time in your life. Og du vil ha din beste tid I livet ditt. But just 3 words. Men bare 3 ord. Here I am. Her jeg. God, use me. Gud, bruk meg. I would like to ask sister to come on the piano. Gjerne få noe piano. Hallelujah. Think about what he has did for your life. Tenk på hva han har gjort I livet ditt. And what I am doing for him. Og hva gjør du for han? It's a question to all of us. Det et spørsmål til alle oss. Yes, you come by faith here. Ja, du kom her med tro.
Our lives are for him. Livet vår for han. We are bought with the blood of Jesus. Og vi kjøpt med Jesu blod. There is a big amount has been paid for us. Og det en stor pris som blitt betalt for oss. That is the blood of Jesus. Og det Jesu blod. We are not ours. Vi ikke våre egne. We are his. Men vi hans. But he don't want to push you. Men han vil ikke presse deg. He don't want to force you. Han vil ikke tvinge deg. He wants your willingness. Han vil ha din villighet. He didn't force Abraham. Han tvingte ikke Abraham. Abraham did it by his willingness. For Abraham gjorde det villig. Moses did with his willingness. Og Moses gjorde det villig. Everyone in the Bible who said, "Here I am," they did with his heart, with his willingness. Så alle I Bibelen som sa, "Her jeg," gjorde det fordi de var villige til å gjøre det. God wants your response. Og Gud vil ha din respons. Your one yes for Jesus. Ditt ene ja for Jesus. Will change your life. Vil forandre livet ditt. Will change your generations. Vil forandre generasjonene dine. Will change many, many others. Vil forandre mange andre. If someone is here. Hvis det noen her. And you want to give your life to Jesus. Og du vil gi livet ditt til Jesus. Jesus is here to forgive you. Så Jesus for å tilgi deg. Everyone close your eyes please. Alle lukker øynene sine. Put your hand on your heart. Legg hånden din på hjertet. God is speaking to your heart right now. Og Gud han taler til hjertet ditt akkurat nå. And he wants to come into your heart. Han vil komme inn I ditt hjerte. If someone wants to give your life to Jesus. Hvis noen vil gi livet til Jesus. Raise your hand. Så reis opp hånda di. And Jesus will see your hand. Og Jesus vil se hånda di. Jesus will see your hand. Jesus vil se hånda di. If you are backslided. Hvis du tilbakefallen. And you want to come back to Jesus. Og du vil komme tilbake til Jesus. And say, "Here I am." Og si, "Her jeg." God wants to see your hand. Så vil Jesus se God sees din. Your heart. Jesus ser hjertet ditt. He knows what is going in your heart. Han vet hva som foregår I hjertet ditt. But it is your willingness. Men det din villighet. Your hand is a sign for God that yes, I am here, God. Din hånd et tegn på, til Gud for at her jeg. In the name of Jesus. I Jesu navn. Father, I pray. Jeg ber, Herre. For every person. For hver person. That wants to surrender his life. Som vil gi livet sitt. I pray, Lord. Jeg ber, Herre. That life will never be the same. At livet aldri vil bli det samme. There's a new start in your life from today. Det en ny start I livet ditt fra I dag. Every kind of attacks from enemy. En hver attack fra djevelen. Every kind of curses from the past. Eller forbannelse fra tidligere liv. We break in Jesus name. Vi bryter det I Jesu navn. We break in Jesus name. Vi bryter det I Jesu navn. We break in Jesus name. Vi bryter det I Jesu navn. Be free in Jesus name. Bli fri I Jesu navn. Be free in Jesus name. Bli fri I Jesu navn. In the name of Jesus. I Jesu navn. In the name of Jesus. I Jesu navn. Let's all stand on our feet. La alle stå på våre føtter. Let's all stand on our feet. La oss stå på våre føtter. And have some time with Jesus. Og ha litt tid med Jesus. Talk with him. Snakke med han. Talk with him. Snakke med han. And say, "I've heard your voice." Og si, "Jeg har hørt din stemme." God, you have talked with me. Gud, du har talt med meg. Yes, I have been disobedient sometime. Ja, jeg har vært ulydig noen ganger. But today. Men I dag. Here I am. Her jeg. Here I am. Her jeg. Use me.